Vi i likhet med typ 900 000 andre nordmenn elsker Kompani Lauritzen på TV2. Og spesielt gøy var det i, eller blir det i denne episoden på lørdag, når Håvard Lilleheie får fullstendig pekkeren av høyde når han står på et lite sånn tårn. Se på der. Å, det er høyt! Rolig. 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 Håvard, hvor redd ble du da du skulle hoppe? Jeg ble jo ikke så overraskende redd. Jeg ble jo mye reddere enn jeg trodde. Jeg har ikke lyst. Jeg har ikke lyst til dette her. Jeg kjente det med en gang jeg kom opp med det bygget og ut på den planken. Det der med å stå med liksom da føttene halvveis utenfor. Så jeg synes det var ekstremt ubehagelig. Ja. Den beveger seg! Det gjør du også. Ja. Åh, rolig. En del av hjernen hopper i døden, mens den fornuftige hjernen vet jo at du gjør ikke det. Hopp, idiot! Du må hoppe! Når du sto opp på rampa der og skulle hoppe og kjefte på deg, så sa du, hopp da for faen, hopp, hopp! Det var sterkt å se på. Aggresjon er blitt en sånn måte som jeg bruker for å få ubehagelige ting unna, da. Og står og kjefter på deg sånn selv ofte? Ja, litt for ofte, altså. Da må du gjøre det, idiot. Nå må du opp. Nå må du gjennomføre. 3, 2, 1, og hopp! Ja da, jeg gjorde det! Han er så søt! Nå må du hoppe! Hoppe! Hopp! Herregud, så voldsomt. Men han sa jo at han står og snakker til seg sånn i hverdagslige situasjoner. Han gjør det? Ja, ja, ja. Og folk må jo tro han er mental. Men stakkars Håvard. Ja, men 900 000 har jo sett første episode, nå kommer andre episode. Og det her er jo ikke sant 12 kjendiser som er med liksom... Men det er jo et bankers konsept. Altså, det er så bankers. Det er Dag Otto som alle er sånn, han er så uvel og folkelig og alle elsker han på en måte. Og Christian Ødegård som er kjekk og flott og er jobba på. Mastermind i TV, ikke? Ja. Master motherfucking mind. Det er 14 kjendiser til å være med. Det er Marte Brattberg, det er Siri Kristiansen, det er liksom... We Can Wandy. Og så det er Desta Beder fra God Morgen Norge, som nydelig i hinderløypa i episode 2. Anbefaler alle å se. Det er så gøy. Og jeg og du så på det der, og begge to sa, hvorfor ble vi ikke spurt? Vi ble jo spurt. Jeg hørte det! Ja. Og jeg ser på det her, jeg har så lyst til å være med. Ja, men det har du... Jeg har jo ikke det. Altså, vi kan ikke være med på det. Jo, det hadde vært så gøy, Vegard. Hopp, hoi! Ok, jeg kan kanskje være med på det neste år, da jeg har trent meg opp. Ja, bra. Ja, for jeg må imponere. Rett og slett.